Livet består av en lang rekke skritt, som man må ta ett og ett. Er det noe du er redd for, Magne? Magne, hvor er du? Jeg tror du vet at du kan bli akkurat det du vil. Virkeligheten min er helt annerledes enn din, Saksa. Innser at alt sammen kan ta slutt. Sånn. Hva er det han holder på med? Det er noe som skjer, vet du. Siste kampen mellom guder og jetter. Sykt vilt vite at du har all den makten. Synes ikke du at de må lære hvem som bestemmer her?